Ja, hola amigos. Tror det eller ei, men vi jo fremdeles i fjellbyen Guadalupe. Ja, skål! Vi sitter rett og slett litt værfaste her. Det høres kanskje rart ut, for det har ikke vært en regndråpe. Det er aldri så lang tid. Nei, da kom rett og slett en litt uventet hetebølge. Men hadde tenkt å være i Guadalupe bare en uke. Men etter 5 dager så fikk vi store problemer med internett. Altså, det skjedde et eller annet. Jeg vet ikke helt nøyaktig hva. Men noe som gjorde i hvert fall at vi måtte ha et nytt SIM-kort til nettverket vårt. Så ble vi sittende og ventet på det. Og mens vi ventet så kom det en hetebølge. Og når det er hetebølge i Spania så er det vel knappast noe bedre plass å være enn oppe i fjellene. Guadalupe er jo en fjellby. Det er varmt nok om dagen, men det er veldig, veldig sjeldent tropenetter. Jeg tror den varmeste natten vi har hatt her har vært 22 grader, men vanligvis ligger det rundt 18-19-20 grader, så det er jo veldig behagelig og svalt da. Så vi sover jo veldig godt når det er såpass kjølig som det er. Men nå har hetebølgen gått over, så nå har vi tenkt oss videre. Det blir Plasencia om et par dager, og så hvis været lengre nord tillater det, så har vi lyst til å dra helt nord til Asturias først, og så kanskje, jeg vet ikke. Santander er jo en by vi har vært i 3 ganger, 4 ganger. Aldri sett den uten regnvær. Det hadde vært veldig kjekt hvis vi kunne klart å fått med Santander i oppholdsvær. Men det er vel liten sjanse for det da. Men Galicia, der er det jo ganske fint, må jeg si. Og hvis det er oppholdsvær, så blir vi en stund i Galicia. Ellers så tar vi å dreie motsatt vei. Ja, vi drar ikke til Barcelona, ikke så langt nord, men kanskje vi treffer Middelhavskysten sånn cirka med Valencia. Ja, jeg tror Valencia er en god idé. Og så kan vi jo dra videre nedover til Via Hoyosa. Det er bare det at det er ikke Gabriel nå. Jeg vet ikke hva Gabriel holder på med, men i hvert fall ikke der. Kanskje vi stikker innom kjentfolk i Alicante. Det kunne jo vært kjekt. Men vet, når du har bobil så trenger du ikke planlegge. Du gjør bare akkurat det som faller deg inn der og da. Det er det som er fordelen med bobil. I kveld så har vi tenkt oss på karaoke her i byen. Hadde det ikke vært for det så hadde vi vel dratt videre i morgen tidlig. Men det er jo greit å ikke måtte stresse tidlig opp etter en sen kveld, så sjansen for at vi blir her til søndag er vel relativt stor. Men altså, Guadalupe er jo en veldig, veldig kjekke plass. Jeg kommer til å dra tilbake her til i september også, når det er litt kjøligere, så vi kan gå tur i fjellene. Det har ikke blitt den eneste fjelltur. Vi prøver jo å holde skrittantallet oppe, i hvert fall over 10 000 skritt i dagen. Jeg vet ikke om jeg klarer det i dag. Jo, alt i alt så gjør jeg jo det da, men problemet med denne skritttelleren min er jo at den nullstilles med midnatt. Sånn at nå har jeg nesten 7000 skritt, men akkurat det å bare gå 3000 skritt før karaoken, bare for å komme over grensen. Altså det er litt dumt at den nullstilles med midnatt. Den burde vel heller blitt nullstilt sånn i 4-5 tiden om natten. Fordi at jeg har jo lyst til å publisere dette på Facebook, men å publisere mindre enn 10.000 skritt er jo nesten litt flaut. Ja. Jeg vil bare si det at vi har det fantastisk bra her i Guadalupe. Jeg kan anbefale denne byen, jeg kan anbefale campingplassen. Rett bak meg her så har vi en veldig bra bar med et veldig bra pensjonat. Det kan også anbefales. Det er ikke noe særlig dyrt heller, og standarden er bra. Men hvis dere går litt lengre ned der, ned mot sentrum, så stiger prisene. Så kom dere, hvor langt kan vi være ifra plassene nå?
150 meter, 200 meter, ja, noe sånt. Det holder det for å få priserne ned. For her er rett og slett halvliterprisen anstendige. Sånn, ned på plassen der nede, så tror jeg han er i alle fall dobbelt så høy. La meg se om jeg kan vise hvor nær plassen vi er. Ja, dette er altså fasaden på den baren og pensjonatet vi sitter på rett over gaden. Det er en kineserskjerpe som faktisk har ganske ok pris på øl og Tinto de Verano. Og der nede er plassen dobbelt så dyr som her vi sitter nå. Jeg skal bare vise noen få bilder vi har tatt de siste dagene. Og så vil jeg ønske alle sammen en riktig, riktig god kveld og god helg. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land.